Da tenker jeg vi fortsetter. Der vi slapp om Fader, Sønn og Hellig Ånd. Vær her med din ånd, Gud. Amen. Vi møter en treenig Gud i første verset i første kapittel i den første boka i Bibelen. Det kan være at det litt sånn søkt, så jeg helt åpen for å gidde ikke ha en lang krangel med noen som mener at dette litt sånn søkt, det jeg skal si nå. Men første verset i Bibelen overhovedet sånn, i begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Så kommer vers 2, og jorden var øde og tom, og det var mørk over det store dyp, og Guds ånd svevet over vannene. I det nye testamentet så blir Jesus kalt for alfa og omega, det vil si begynnelsen og enden. Så hvis du tenker at begynnelsen her ikke bare er en tidshenvisning som i begynnelsen, som i starten, men du kan også si at i Jesus skapte Gud himmelen og jorda. Er du ikke med? Han gjorde det i Jesus, og der står at alt er skapt ved ham og til ham, og så videre. Dere faktisk lager genser av dette jeg har hørt rykte om. Neida. Sånn at det kan være litt sånn søkt å si holde den med som teologisk, er det det som er meningen med det ordet i begynnelsen skapte Gud himmel og jorda. Men i alle fall så ser vi at Gud er der ved sønnen, begynnelsen og enden, og ved sin ånd. Og så kommer det i vers 26, og Gud sa, la oss gjøre mennesker i vår lignelse. Så Gud som da er alene snakker om et oss. Sånn at, si det en i Bibelen, så møter vi en Gud som påstår at han er en Gud, og samtidig at det er tre. Det er den mest fantastiske begynnelsen på et bok, eller i det hele tatt begynnelsen på hva som helst, første Mosebok, kapittel 1, synes jeg da. Det som er estetisk, kan bare Gud bare trø inn i okker historie. Og tege plass. Sånn var det. Jesus i Johannes evangeliet, så kommer Jesus med 7 stykk «jeg er»-uttalelser. Og vi hadde jo i forrige time om at Moses møtte Gud i tornebusken, og han spør «Hvem er du? Hvor skal jeg kalle deg?» Og da sier Gud «Du skal si «jeg er» har sendt deg». Og når Jesus da lenge etterpå, Moses, går på jord, så omtaler Jesus seg selv som «jeg er». Og Johannes møtte med det 7 ganger, der Jesus sier «jeg er livets brød», «jeg er verdens lys», «jeg er døren», «jeg er den gode hyrde», «jeg er oppstandelsen og livet», «jeg er veien, sannheten og livet», «jeg er det sanne vintre». Det vi skal merke dere her er at Jesus sier ikke «jeg ligner på», eller «jeg kan vise deg til», men Jesus sier «jeg er døren». Jeg er døren. Jeg er sannheten. Jeg ikke bare forteller deg sannheten, men jeg er sannheten, og så videre. Og allerede på de 2 første stavelsene, «jeg er», så hadde altså alle religiøse ledere forstått at den mannen som snakker nå, påstår at han er Gud. Og så i tillegg påstår han noe mer, nemlig altså at han er døren og veien og sannheten og oppstandelsen, ikke sant? Så Jesus påstår at han er Gud, og vi møter det. Johannes evangeliet er helt spesiell. Johannes evangeliet skiller seg ut og viser at Jesus er Gud, mer enn noen annen plass. Og så i Johannes kapittel 14 og kapittel 16, og i 1. Johannes brev, kapittel 1 og 2, der skal vi stoppe litt med nå. For det er snakk om 2 talsmenn. Dette handler om hvem Gud er. Hvis vi da slår opp i Johannes 14 og leser noen vers der fra vers 15, Johannes 14, 15, så sier Jesus sånn, og nå er det altså vår påske, eller det er påske, han skal feire påske med sine disipler for siste gang. Han vasker beina der også. Han er nattverd med dem. Han forteller at den som dypper brødet i samme skala som meg, er den som skal forråde meg. Og han sier til meg til Judas, gå ut og gjør det du skal gjøre. Og Judas går ut. Så Judas er ikke med på det vi leser her nå. Så begynner Jesus å trøste disiplene sine, utenom Judas da, i Iskariot. Det er en annen Judas der, men ikke i Iskariot. Og så begynner Jesus å trøste dem og si at det som nå skjer, det må skje. Det er bra at det skjer.
Det profetert sånn. Det sånn det skal være. Dette bra. Så han trøster de og sier da, dersom dere elsker meg, da holder du ikke fast på mine bud. Og jeg vil be faderen, og han skal gi dere en annen talsmann. For at han skal være hos dere for evig. Sannhetens ånd, som verden ikke kan få, for den ser ham ikke og kjenner ham ikke. Dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Jeg skal ikke etterlate dere farløse, jeg kommer til dere. Her er det som at Jesus sier at faderen skal sende en annen, og så slutter verset her med, jeg kommer til dere. Så det skal komme en annen inn, og samtidig sier Jesus, det er meg, det er også. Er du med? Så Jesus tilkaller en talsmann, som er sannhetens ånd. Du som hører Jesus til, du som tror på Jesus, enten du har gjort det i 2 minutter, eller 2 år, eller lenge, kan mye eller kan lite, enten du føler deg sånn eller føler deg sånn. Gud sender, Faderen sender, sin hellige ånd inn i livet ditt. Han er hos deg. Han bor i deg. Og han skal være der for evig. Så når Jesus på en måte sier at nå reiser jeg fysisk, nå reiser jeg opp til himmelen øyeblikk. Jeg skal lide og dø, og jeg skal være død, jeg skal stå opp igjen, og så skal jeg reise opp til far. Sånn skal det være, sier Jesus. Det skal være sånn. Men jeg sender ånden. Og han skal bo i deg for evig. Tror du ikke det? Bare gjør det. Men forstår vi det? Nei, det er en annen ting. Men tenk det, sånn er det. Det er den andre talsmannen. Han snakker videre. Jesus svarte og sa til ham, nå snakker han med en som heter Judas da, om noen elsker meg, da holder han fast mitt ord, og min far skal elske ham, og vi skal komme til ham og ta bolig hos ham. Vi. Så, Gud bor i deg. Faderen bor i deg. Sønnen bor i deg. Den hellige ånd bor i deg. Gud bor i deg. Kan du tenke deg? Og det er ikke bare at han bor der. Han har tempelet sitt der. Han er aktiv der. Og det er ikke bare det at han er aktiv der. Han valgte å bo hos deg. Han kunne velge hva han ville. Han valgte å bo i ditt hjerte. Med hele seg. Den som ikke elsker meg, holder ikke fast på mine ord. Nei, det kan jeg tro. Det ord som dere hører er ikke mitt, men faderens. Han som har sendt meg. Og dette har jeg talt til dere, mens jeg ender er hos dere. Men talsmannen, den hellige ånd, som faderen skal sende i mitt navn, han skal lære dere alle ting, og minne dere om alt det som jeg har sagt dere. Fred etterlater jeg dere. Min fred gir jeg dere. Ikke som verden gir jeg dere. La ikke deres hjerte forferdes og frykt ikke. Du ser at dette henger ihop, fader, sønn og hellige ånd. Samtidig er den hellige ånd, han skal komme, han er den andre talsmannen. Så Guds hellige ånd skal bo hos deg, være aktiv der inne. Han ønsker deg, han elsker deg og vil frelse deg. Og det er jo en ting jeg vil si, at det er ikke bare, i anførselstegn, Jesus, sønnen som elsker deg. Den hellige ånd elsker deg. Faderen elsker deg. Har omsorg for deg. Vil frelse deg. Vil lede deg. Vil gi deg en fred som ikke verden gir. Gi verden fred. Aha, oh yes. Kjempe mye fred. Det er en haug med folk i Norge og andre land som har fred uten Gud. Så, i bøtterspann. Så Jesus sier, jeg skal gi en annen fred. En helt annen type fred. En fred som verden ikke gir. Han er din talsmann. Og talsmann, det ordet betyr egentlig advokat. Redningsmann, frelser, han går i stedet for deg. Altså det er en haug med ting, det er en talsmann. Hvem er da den første talsmannen, hvis den hellige ånd er den andre? For Jesus kaller jo den hellige ånd for den annen talsmann. Så hvem er talsmann nummer 1? Da. 1. Johannes brev, kapittel 2, vers 1-2. Mine barn, dette skriver jeg til dere, for at dere ikke skal synde. Og hvis noen synder, har vi en talsmann hos Faderen. Jesus Kristus, den rettferdige. Og han er en soning for våre synder. Og det ikke bare for våre, men også for hele verdens.
Ser du ikke talsmannen? Hvem det? Det Jesus, han som nå reiser opp. Han skal reise opp henne, opp til Faderen. Han skal opp og være talsmann. Nå skal jeg opp og være hos Faderen. Jeg skal sitte og være talsmann. Jeg ikke en talsmann I himlen. Jesus Kristus. Og hvor poengterer Jesus Kristus om seg selv nå? Jo, han sier, jeg den rettferdige. Ja, det trenger jeg. Jeg trenger rettferdighet. Det passer meg veldig godt. Så jeg har altså, når jeg urettferdig, så har jeg en talsmann I himlen som den rettferdige. Hvem snakker han med? Faderen. Hva da om? Han taler min sak. Han skjuler syndene mine. Han går I forbønn for meg. Han går imellom meg og Faderen. Han går god for meg. Han kjemper for meg. Ikke med? Han lever for meg. Han ber for meg. Hjemme hos himmelen. Der den rettferdige. Og den hellige ånd, hva det han ble kalt? Han ble kalt sannhetens ånd. Jeg en sannhet I meg. Og hvem det den hellige ånd snakker til? Han snakker til meg og min samvittighet. Han snakker Guds sak I hjertet mitt. Og så står talsmannen I himmelen, Jesus Kristus den rettferdige, og taler min sak foran Gud. Vi skjønner litt mer da, du omgir meg på alle kanter. Vi skjønner litt mer hva den sangen går ut på, hva den salmen går ut på. Gud omgir meg. Omslutter meg. Går god for meg. Be for meg. Renser bønnene mine. Renser livet mitt. Og skal en dag stille meg frem som si brud. Så altså Gud sender en tilkalt talsmann, den første. Han stedfortrederen din. Han går I stedet for deg. Gjør alt det som ikke du gjorde. Og ordner opp alt det som du gjorde galt. Han stedfortrederen din. Nå han I himmelen. Sitter med faderens høyre hånd. Skal komme igjen derfra for å dømme levende og døde. Men nå sitter han hos faderen. Og så sender Gud en annen talsmann til å bo I hjertet ditt. For at du skal kjenne sannheten. Dette svære ting. Jeg klarer ikke å begripe det. Jeg klarer ikke å forstå det. Jeg har prøvd, tro meg. Kanskje du har prøvd det. Hvordan seriøst bo Gud I meg? Faderen og sønnen og den hellige ånd. Han gjør det. Videre det et poeng for meg å si at Jesus, det bare brukt et ord da, Jesus snakker lett om seg selv, faderen og ånden. Men det så mener jeg at det ikke sånn at Jesus på en måte snakker ganske sånn logisk og forståelig, og så plutselig av og til I Bibelen så tar han noen til side og sier, nå skal jeg si noe superspesielt, fantastisk, ultra annerledes. Skjønner du? Nei, Jesus snakker men på en måte med en selvfølgelighet om treenigheten hele tiden. Om han kan si jeg, og han kan si vi. Du ikke med? Han snakker lett om det. Fader, sønn og hellige ånd. Og han viser med dette at Gud en, og at den ene Gud treenig. Jesus hel, han ikke en tredjedel. Det sånn fantastisk språk. Fantastisk språk. Som sikkert vanskelig å oversette til språk. Altså på en måte, det er så rart. Gud annerledes. Og Johannes 14. Her det Philip som reagerer. Her sier Jesus sånn at hadde dere kjent meg, nå Johannes 14, vers 7. Hadde dere kjent meg, så hadde dere også kjent min far. Og fra nå av kjenner dere ham og har sett ham. Philip sier til ham, det en av disiplene, Herre, vis oss faderen, det nok for oss. Jesus sier til ham, så lang en tid har jeg vært hos dere, og du kjenner meg ikke, Philip. Hva Jesus mener? Jo, den som har sett meg, har sett faderen. Du ikke med på den setningen? Jesus sier her, jeg Gud. Det å se meg, å se faderen. Det ikke sånn at jeg ligner på han, eller jeg nær slekte han, eller nærmere han enn deg. Nei, når du ser meg, så ser du Gud. Hvordan kan du da si, vis oss faderen, tror du ikke at jeg I faderen og faderen I meg?
Og Johannes evangeliet begynner med på en måte juleevangeliet til Johannes jo alldeles annerledes enn vi leser det i Lukas. Ikke vel, det liksom en fortelling som bra fortelling altså. Så det ikke noe, disse ikke Lukas, glem det. Men han forteller mer sånn, sant, det skjedde i det i dag, og det var situasjonen, det var tida, og så var det to på vei der, og så var det ikke rom til de herberget. Og, sant, de forteller en sånn fortelling som jeg forstår. Johannes, som selvfølgelig tror på samme fortelling enn han, han forteller jo på en måte sett med et helt annet lys. Og forteller samme fortellingen, men i et helt annet perspektiv. Og han sier sånn, i begynnelsen var ordet med stor O. Og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt er blitt til ved ham, og uten ham er ikke noe blitt til av alt som er blitt til. Det er Jesus. Så Jesus var hos Gud i begynnelsen, og så ble han, kom han ned til oss. Han var hos Gud, og han var Gud. Bare litt grann, bare si noe om å snakke om den hellige ånd. Jeg kjenner ikke dere, hvor dere er her i dette, da, men nå bare slenger jeg ut 3-4 sånne ting som jeg hører meg ofte si til hverandre. Og så vet jeg hvor dere er her i forhold til dette. Jeg hører en del si at vi snakker så lite om den hellige ånd, og det kan godt være sant, når jeg bare sier at dette blir sagt. Jeg har ikke sagt om jeg er enig eller uenig. Jeg har ikke hatt noen veldig føling på det. Noen andre sier at vi hører så lite om den hellige ånd. Og noen sier til meg at det er den hemmelige ånd, sier de, med sånn ironi i stemmen. Liksom, at vi snakker så lite om den hellige ånd at den verker nesten som en hemmelighet. Jeg vet ikke hvor du ikke er her i dette, og hvordan du ikke opplever det. Vi kommer fra forskjellige bakgrunner, ikke sant? Forskjellige menigheter og familier, og vi leser forskjellige bøker og ser forskjellige filmer. Kanskje. Men jeg vil si noe om det likevel. Jeg skal bare se her. Ja. Jesus sier i Johannes 16, var jeg i vers 8, litt inni noe der. Johannes 16, vers 8. Så sier Jesus sånn at, og når han kommer, og dette er altså denne hellige ånd, sannheten sånn, når han kommer, skal han overbevise verden om synd, og om rettferdighet, om dom. Tre ting, det husker vi. Om synd, om rettferdighet og dom. Og da kommer det noe veldig viktig, ser du ikke det? Så utdyper Jesus, kan han mene med det? Hva mener med de tre stikkordene kommer nå? Jo, jeg mener om synd, fordi de ikke tror på meg. Hva betyr det? Det betyr at det er ingen synde som stenger deg ute fra himmelen. Er du med på den? Det er egentlig ingen synde som stenger deg ute fra himmelen. Det som stenger et menneske ute fra himmelen til syvende og sist, er at ikke du eier Jesus. Du trodde ikke på Jesus. Ingen skal få høre at du trodde nok på Jesus, men du hadde vel mye synde, på en måte. Eller du gjorde den tingen der, akkurat den tingen der, tror jeg kanskje var litt drøy. Nei, Jesus sier det at synd er syvende og sist, og ikke tro på Jesus. Og det er det, å synde mot den hellige ånd, som Bibelen bruker uttrykket på, det er det. Det er at den hellige ånd ikke får lov til å overbevise meg om synd, så jeg trenger ikke en frelser. Jeg står imot den hellige ånd. Den hellige ånd vil overbevise meg, og jeg sier nei, på en eller annen måte. Så på en måte, det er ikke tilgivelse for ikke å få tilgivelse. Så den hellige ånd skal altså overbevise meg om synd, og om rettferdighet, fordi jeg går til Faderen, og dere ser meg ikke lenger, om dom, fordi denne verdens første er dømt. Så ok, Jesus sier, hva er den hellige ånden nå skal gjøre når han kommer? Han skal gjøre dette. Det er det den hellige ånden skal holde på med. Det er det jeg og Faderen sier at han skal gjøre. Og så hopper vi litt i Johannes 16, ned til vers 13, for, altså den hellige ånden, for han skal ikke tale av seg selv, men det han hører skal han tale, og de kommende ting skal han forkynne dere. Han skal herliggjøre meg, sier altså sønnen om ånden. Han skal herliggjøre meg, for han skal ta av mitt og forkynne det for dere. Alt det som Faderen har er mitt. Derfor sa jeg at han tar av mitt og forkynner for dere. Så, hvordan ser mitt liv ut? Hvis du ikke hadde fått lov til å gå etter meg nå i en vek av to. Du er ikke sikkert annet å høre, men så jeg fikk lov. Hvis du ikke gadd, please. Og så gikk du etter meg i en vek eller to. Og så skulle du egentlig se på,
Hvor mye gjør den hellige ånd I livet til Asbjørn Handeland? Det var det du ikke skulle finne ut av. Hva hadde du ikke sjekket? Hva hadde du ikke sett dette? Hva hadde du ikke målt det med? Hvor mye ånd det I livet til Asbjørn liksom? Hvor mye for ånden lov til å gjøre I hans liv? Hva hadde du ikke målt dette? For dette kjempeviktig. Eller hvis en forsamling, en menighet, en gruppe med folk som tror på Jesus og dyrker Gud. Hvis vi skal på en måte komme inn som på utsiden på en som ser på, hvordan vil jeg måle at det I den grad for sant da? Men hvordan skal vi måle på en måte styrkeforholdet, eller det åndeligheten der? Eller, ikke med på spørsmålet? Jo, det må jo være at de gjør, vi må jo kunne se de fruktene som Jesus sier at den hellige ånd skal gjøre. Det ikke med? Jeg tungvind nå? Henger du ikke med? Ja. Sånn at jeg, hvis, jeg kom, hvis du ser mitt liv da, så ville du ikke altså sett et liv der den hellige ånd fikk lov til gjennom ordet og I min samvittighet, I mitt tankeliv, fikk lov til å overbevise meg om synd. Du kan altså sett en mann som hvis jeg gjorde noe gale, når jeg gjorde noe gale, så innrømte jeg det, og jeg gikk til han som kan tilgi synd. Det hadde du ikke sett. Og du hadde jo da sett at, det, som Jesus sa, han skal herliggjøre meg. Du hadde altså sett at det, Asbjørn Handeland, han en herlig Kristus. Han glad I Kristus, han snakker om Kristus, han synger om Kristus, han beter Kristus, han forkynner Kristus. Det sånn som Kristus livet hans sitt. Og det har den hellige han gjort. Du ikke enig? Så da på en måte, for, og det samme gjelder en menighet. Hvis jeg hadde lukket opp døra inn I en åndelig menighet, så hadde jeg forventet, her snakker de om synd og nåde. Så jeg snakker, glem det, begynn på nytt. Her opplever de synd og nåde. Her ber de om tilgivelse for ekte synde, og de får det, altså tilgivelse. Og de blir født på ny, og de blir oppreist, og de får ny start, og de får brødre seg. Og, du med? Og de hadde en herlig Kristus. Det sikkert mange sanger som handler om Kristus og nåden og sånn. Det ville være veldig, veldig bra. For det jo det den hellige ånd skal gjøre. Og så spørsmålet, hvor mye hadde vi snakket om den hellige ånd? Ikke mye. For han skal jo herliggjøre Kristus. Og den hellige ånd hadde ikke blitt lei seg for det. Oi, nå snakker du ikke litt lite om meg. Nei, den hellige ånd hadde jo frydet seg over det. Nå får jeg gjort det jeg vil I livet ditt. Jeg jo kommet inn I hjertet ditt for å gjøre dette her. At du skal leve I lyset, leve I sannheten, og trenger Jesus, og behøver han, og han herlig Kristus I livet ditt. Du med? Dette åndens gjerninger. Det må vi se etter. Så hvis du glad I Jesus, og hvis du ber til Jesus om tilgivelse for dine synder, hvis du glad I Jesus, så du sterkt preget av den hellige ånd. Dette veldig viktig. Og jeg vil si en ting til, og dette vet jeg ikke om det treffer oss, så det mulig at jeg bommer helt på dykket nå, men bare si det sånn ut I internett, der ute, kanskje I USA eller noe sånt. Det faktisk, det kan være et svakhetstegn hvis enkeltpersoner eller menigheter begynner å snakke mye om den hellige ånd. Da mener jeg snakke om han. Det kan være et svakhetstegn. Den hellige ånd vil ikke bli snakket om først og fremst, han vil det jo, vi må undervise om han. Han vil at vi skal vite hvem han og hva han gjør. Ikke sant? Så ikke vi analfabeter I møte med den hellige ånd. Men utover det så ønsker den hellige ånd å få gjort jobben sin. Og det at du må I kne og rope til Gud om nåde. Og du må I kne og rope om nåde for naboen din. Der den hellige ånd, der det misjonsvirksomhet. Der folk som... Urolige for folk som de kjenner som ikke kristne. Og de kanskje enda mer urolige for folk de ikke kjenner som ikke kristne. Akkurat nå det 2 milliarder mennesker som ikke har hørt evangeliet, og du kjenner på at dette mitt problem, sammen med den hellige ånd. Dette åndelig kjennetegn. Og så det noe som heter åndens gave, og noe som heter åndens frukter, det ikke jeg snakker om nå. Så hvis vi som sier at, oi, altså, det egentlig sånn, det ikke spennende med den hellige ånd, liksom. Jo, det det vel. Kjempespennende. Men han ønsker å drive deg inn til Kristus og holde deg der. Det det Jesus han skulle gjøre, og det det den hellige ånd ønsker å gjøre. Og han sånn laget, annerledes enn meg da, at han trives med ikke å komme I fokus. Sånn ikke jeg. Men den hellige ånd synes det godt. Det det han vil. Og da må jeg jo si at hvis noen mener at det går da an på en måte å ha den hellige ånden I hjertet sitt, og ikke merke det på en måte, jeg har ingen følelse, den må du lenger på landet med.
Det tror jeg ikke på. Du merker at den hellige ånd I livet ditt, ikke sant? Ikke, da mener jeg hele tiden på akkurat samme måten som han på siden deg og sånn, men du merker det. Så hvis du sier meg som at jeg aldri merker noe til dette her, nei, da har du et problem. Men hvor mye du merker det, og om du kjenner det akkurat like godt som de andre folkene som var på vittnet I går og sånn, det vet jeg ikke. Men den hellige ånd må få lov til å vise deg hvem du og hvem Jesus hvem Gud Og det svære under når det skjer. Og vi må snakke om den hellige ånd, men ikke sånn at han kommer I fokus for sønnen eller faderen. For det vil han ikke. Og så bare helt til slutt, hei kort. Hvis du leser Johannes oppenbaring, de to-tre første kapitlene, der det jo 7 brevet som Johannes, det samme Johannes, som skrevet evangeliene og brevene, han blir bedt om å skrive ned noen brev til 7 konkrete menigheter, 7 geografiske konkrete menigheter med navn. Og han skal fortelle dem, gi dem beskjed. Du skal si det og det og det til den menigheten, du skal si det og det og det til den menigheten. Og da begynner Johannes oppenbaring med en beskrivelse av Jesus, der Johannes versetter Jesus. Bare les den hvis du vil, Johannes oppenbaring kapittel 1 og vers 10-18. Det en dramatisk god fortelling, beskrivelse der han versetter Jesus. Han beskriver Jesus. Utrolig beskrivelse. Og så heter det I vers 1, altså at Jesu Kristi oppenbaring, som Gud ga ham for at han skulle vise sine tjenere det som må skje I hast. Så det Jesus sin oppenbaring, det Jesus som den aktive, som snakker med Johannes, som viser seg for Johannes. Og så ser man likevel når du leser disse 7 brevene, at faderen og sønnen uatskillelige, men samtidig 2 og 1. Og Johannes Han ser alt dette bortrykket I ånden. Du ser altså at hele treenigheten der hos Johannes. Kanskje skiller det liksom at der var bare sønnen, eller der var bare ånden. Eller. Nei, Gud hos Johannes I oppenbaringen. Og så alle 7 brevene, som veldig forskjellige og kjempealvorlige, alle slutter, eller her på slutten av, omtrent avslutningsvis, så blir det sagt, den som har øre, han hører hva ånden sier til menigheten. Så det tydelig at når Jesus snakker, så det ånden som snakker, vel så mye. Sånn det. Og så helt til slutt, kjempekort. Dette er litt viktig faktisk. Og det henger litt sammen med at Jesus, ja, samme det. Men sønnen døper et kors jeg skrevet. Altså, og da har jeg skrevet, håper du ikke forstår setningen min. Alt ikke sagt ved å si at sønnen ble offret av sin far for at vi skulle bli frelst. Og her det noe litt sånn viktig når vi snakker om treenighet. Det en del I dag, en del kjendiser faktisk på TV, som sier at jeg synes det jeg kan ikke tro på en Gud som sånn at han offrer sin egen sønn på et kors for at noen andre skal gå fri. Det synes vi Det ikke en bra Gud. Det en umoralsk Gud. Dette blir sagt, og det ganske sånn dyp teologi bak øye for noen, og noen sier det kanskje bare for å være tøffe, det vet jeg ikke, men det I hvert fall blir sagt de siste årene I media I Norge, sikkert de siste 10 årene, at jeg vil ikke tro på en Gud som altså da, der en far som ser at det der et folk som lider, og så går han hen og så tar han sin eneste sønn, og så offrer han sin eneste sønn, som forresten var uskyldig, for at alle de andre skulle bli frelst. Hvordan Gud gjør sånn, vi som toner, du med? Og så tenker vi at, oi, det var jo faktisk et lite sånn dilemma. Hvordan skal man si til det? Og nå skal jeg se hva du skal si til det. Alt ikke sagt med å si at sønnen ble offret. At sønnen ble offret av sin far. Alt ikke sagt. Det sant. Han gjorde det altså, men alt ikke sagt. Det en veldig kjent fortelling. Nå skal jeg ikke disse den fortellingen, for det en utrolig fin fortelling. Men da ikke alt sagt med den heller da. Du kan sikkert hørt den om han der mannen som jobbet på sånn en bu. Han var sånn vakt eller noe sånt på en sånn bru som gikk opp og ned. Og jeg tror det var tog som kjørte over brua. Og når det kom båter og skulle under brua, så måtte han heise opp brua for at båtene kunne passere. Du kan være på den. Og så måtte han passe på å ta ned igjen brua når toget kom, og ta opp brua når båtene kom. Og så hadde han med sønnen sin på jobb en dag, en liten tass. Og han lå ned og lekte da, nede med brua. Og plutselig så han her vaktmannen at nå må jeg klappe ned brua for nå kommer toget. Og, men hvis jeg gjør det, så klemmer jeg ihjel min egen sønn. Men hvis jeg ikke gjør det,
så kjører toget I døden med alle folkene ombord. Så dilemmaet til han vakten da var, skal jeg offre min egen sønn for å redde alle de andre? Eller skal jeg offre alle de andre for å redde min sønn? Du med? Og så fortellingen da, han valgte å offre sin egen sønn. Og heiste ned bruet, og toget passerte, og alle overlevde. Enten de trodde på det eller ikke, enten de var glad for det eller ikke. Og så det på en måte en fortelling om Guds kjærlighet. Du ikke med på den? Og det en veldig sånn, det veldig, nå jeg fortalte det ikke veldig fint en gang, og du kan sikkert fortelle den enda bedre, og så blir det en sånn kjempebra fortelling, og det sant. Men alt ikke sagt. Det noe som ikke sagt med den fortellingen. Og det det. At Gud offrer seg selv. For det Faderen og Sønnen og den Hellige Hånd en. Så det Gud gjorde I livet ditt var, han offret seg for deg. Gud døde på korset. Det en rar setning å si. Men Gud ga seg for deg. Han ved og at Faderen offret sin sønn. Så for å være I bildet av den brua, så kunne kanskje faren ha sprunget ned og lagt seg under brua på en eller annen måte. Og sånt, jeg skjønner ikke, men det jo en rar fortelling igjen. Men du ikke mer på den? Dette tror jeg litt viktig. Gud en. Gud en. Det Gud som elsker meg. Det Gud som bor I hjertet mitt. Det Gud som døde for meg. Han en. Og så han tre, da. Og så han en. Takk, Jesus. Og takk, far, og takk, Hellige Ånd. Takk at du majestet, frelser, sannhet, oppstandelse, liv, fred, alt. Amen.